handle om sjeldne sykdommer, for verdensdagen for sjeldne sykdommer, den var I går, og det hadde vi lyst til å markere her I God morgen, Norge. Vi har med oss Hals Skåra, god morgen til deg, og Nils Petter Skåra, som sønnen, far og sønn altså, og Arne André Assen, overlege og kardiolog, velkommen til deg også. For det skal handle om en veldig, veldig sjelden lungesykdom, og du forklarer hvilke symptomer du hadde, og hva denne sykdommen for noe. Ja, nei, det begynte rett og slett med at jeg følte meg kortpustet. At jeg følte meg I dårlig form, uten at det var noen åpenbare grunn for det. Hvor lenge siden var det? Det var 7 år siden. Ja. Og den gangen så prognosen, skal vi kalle det en pulmonal hypertension, heter den sykdommen som vi ingen har hørt om. Nei. For det nesten ingen som får den. Men når du fikk den gangen, så gikk du inn på internett, og prognosen for å overleve, hva var den? Den var ganske dårlig, så det var 2,5 år, stod det, fra diagnosetidspunktet. Det var liksom snitt hvor lenge man levde. Mm. Og det da 7 år siden du kjente de første tegnene, som du sa var kortpustet. Ja. Andre ting? Nei, det var faktisk alt. Det var det. Men hva gjorde du? Hva tenkte du? Nei, jeg gikk jo til min lege, og han foretok en helsesjekk, og tok massevis av blodprøver, alt var normalt. Og så ble jeg sendt til det lokale sykehuset, og da tok jeg en sånn sykkeltest, og den viste at jeg syklet det som var normalt for min alder. Ja. Men det var jo kanskje litt unormalt for meg, for jeg var nok I litt bedre form enn andre I min alder. Men legerne fortalte da at alt så greit ut, så det var bare å gå hjem og kanskje trene litt. Men når du sier at du var kortpustet, altså, hvordan merket du det i hverdagen din? Nei, bare at jeg pustet litt tyngre enn det jeg normalt ville gjøre når jeg gikk opp trapper og bakker og sånt. Og når jeg trente, så merkte jeg at jeg ikke hadde så mye å gi som jeg hadde før. Mm. Og det som du kan si det spesielle og litt skremmende, kan du si, med en sånn sykdom, det jo at du sier at legen, sykehuset, de tenkte ikke på denne pulmonal hypertension. Vi kaller den PH, det greit? Ja, altså, for den så sjelden og så spesiell at du sannsynligvis levde med den I stund før du fikk diagnosen. Ja, jeg gjorde nok det. Altså, det gikk jo 2 år da, etter at jeg ble sjekket første gang, til jeg endelig fikk min diagnose. Mm. Og da hadde jo ting utviklet seg, så da ble det jo ganske åpenbart at jeg var syk. Mm. For da ble det stor problem med å gå opp trapp og slikt. Mm. Arne Andreasen, du som kardiolog og hjertespesialist, hva slags sykdom dette? Ja, det riktig at det en sjelden sykdom, akkurat den sykdommen som Hall har. Ja. Det regner vi at det bare 1-2 per million som får den sykdommen, og det må jo sies å være sjelden. Ja. Mm. Men pulmonal hypertensjon som sådan et begrep som mye mer overordnet enn akkurat det. Den ikke sjelden hvis du utvikler et hjerteinfarkt og får hjertesvikt, for eksempel. Da pulmonal hypertensjon faktisk ganske vanlig. Men sykdommen til Hall ikke assosiert til noe annen sykdom. Den kalles på vanskelig en idiopatisk pulmonal arteriell hypertensjon. Vi kan jo bare snakke om pulmonal hypertensjon videre her kanskje, men det den diagnosen han har per eksklusjon. Det ikke assosiert til noen annen sykdom som vi vet at Hall har. Men I går så vi, eller vi hørte at det var verdensdagen for sjeldne sykdommer, og det å være I en situasjon der du har en sykdom som ingen hverken har hørt om eller vet noe om, si litt om den belastningen det. Ja, det en utfordring fordi at det finnes tross alt mange sjeldne sykdommer. Selv om det få som representert for hver enkelt sykdom, så finnes det mange sjeldne sykdommer. På den avdelingen hvor jeg jobber på kardiologisk på Rikshospitalet, så treffer vi ikke bare sjeldne sykdommer, men sentra som driver nærmest utelukkende med det, de har jo oversikter over mange, mange ulike sånne sykdommer. Og problemet selvfølgelig da å få sykdommen diagnostisert, for det så veldig få tilfeller, og kanskje ikke symptomene så veldig forskjellige fra relativt vanlige sykdommer. Mm.
Bare minne om det, Arne Andreasen, han stiller til nettprat rett etter vi ferdige med denne sendingen. Men nå har jeg lyst til å helse på deg, Nils Pål. Du son til Hall. Du basketspiller, kaptein på Bærum Basket. Bærum Basket. Ja. Og for det første så ble du veldig bekymret leide når far din ble så syk. Jo, det jo klart at det var jo tøft akkurat da han fikk diagnosen, så var det litt skremmende, spesielt siden vi hadde vært på internett, som man sa, og lest litt om sykdommen, og hadde jo mistanke om at det kanskje var dette det kunne være. Det var jo på en måte det som var det verste det kunne være med de symptomene han hadde. Så da han fikk diagnosen, så var jo ikke det noen gode nyheter i det hele tatt. Men etter hvert så ble det jo litt lettere å leve med, først og fremst fordi han har vært så utrolig flink til å ha en positiv innstilling, og ikke latt det påvirke livet hans alt for negativt, egentlig. Og det har gjort det veldig mye lettere for både meg og resten av familien å håndtere det. Og i dag så føler jeg egentlig ikke at jeg har en syk far. Det er ikke det jeg tenker på, at han er alvorlig dødssyk, eller han er en glad mann som jeg tror har fått et litt annet syn på livet etter at han fikk det her. Og det har jo gjort at vi også har klart å tilbringe tid sammen med han og sette pris på det på en litt annen måte enn det man gjorde før, kan man si. Det nydelig, da. Ja, flott. Og det ikke så rent lite nydelig det som går med videre heller, fordi at om faren din har vært en stayer, så er det jo tydelig at du setter pris på han også. For du og lagkammeratene dine, dere satte i gang noe egentlig litt for å hedre faren din. Jo, det stemmer. Ja, han har jo holdt ganske aktivt på med en kampanje, der mange har hatt blå lepper i og med at det kan være en av symptomene på denne sykdommen. Så vi bestemte oss for å spille en basketballkamp med blå lepper, rett og slett. Skal vi se? Vi var der på søndag. Det koster litt å ta på seg leppestift og gå ut og spille basketball. Dette er jo en sånn macho-idrett, ikke sant? Det ser ut som de har en sånn tannbeskytter som de har i amerikansk fotball. Jeg blir ikke redd. Det er snille gutter med om jeg vet det. Hva betyr det for deg at Nils Pål og gjengen stiller sånn opp for deg? Nei, det betyr selvfølgelig veldig mye. Så det var flott. Og som du sa der, det er jo ganske tøft å ta på leppestift når man spiller en sånn macho-idrett som det her. Men du hadde med noen kjærlighet på pinne her. Hva du ønsker med deg? Nei, det er jo bare å skape blest om denne sykdommen. Og det er jo det som er målet vårt med denne kampanjen. Det er å skape mest mulig blest, sånn at allmennbefolkningen blir klar over symptomer. Og ikke minst også legerne blir klar over dette. Hvordan er du nå? Blir du dårligere? Hvordan er diagnosen din fremover? Ja, nei, det må nesten legen si litt om, men foreløpig så klarer jeg meg veldig godt. Og jeg føler ikke at jeg er blitt noe dårligere nå enn det jeg var når jeg fikk min diagnose. Og det er jo et veldig godt tegn nå. Medisinering, fremtidsutsikter? Det som var det heldige med Hall når han kom til oss, det var at sykdommen, vurdert ut fra ulike undersøkelser, ikke hadde tatt helt av. Mm. Han var moderat tungpust når han kom til oss, og undersøkelsene vi gjorde viste at høyre hjertehalvdel, som er den andre siden av det som egentlig er en lungesykdom, lider, den var relativt intakt.
Og med medisinering så har han I dag faktisk samme nivå som vi, da vi så han første gangen. Og det veldig hyggelig. Ja. Men det at du nå lager blest om denne sjeldne sykdommen, du ønsker at folk som kanskje har de samme symptomer, tungpuster, det jo veldig mange av oss som kan være at visse tider, uten at vi behøver frykte at vi har den sykdommen, men det kan være en eller annen som har denne sykdommen. Hva skal vi da gjøre, Arne? Ja, altså, det et flott utgangspunkt å ha en allmennpraktiserende lege som du har tillit til, og som du kan drøfte litt grann nøye på. Som du sier, det veldig mange som tungpust, og som ikke nå må, ut fra hva de hører her, bli engstelige og tro at de har en så alvorlig diagnose. Det kan være veldig mange andre ting som bidrar, som å være kort og godt dårlig trent, ikke som sønnen her, men som mange andre dårlig trent. Du kan være overvektig, du kan ha lav blodprosent. Det mange forhold som kan bidra til at man tung I pusten, så man må ikke hoppe til noen konklusjon og tro at man av den grunn skulle ha halsdiagnose. Men det å gå til lege, få seg bli undersøkt og følge en helt vanlig utredningsalgoritme, som inkluderer kanskje I siste instans en ultralyd av hjertet, vil hjelpe veldig mye for å ekskludere at det skulle være noe I den gaten som Hall har. Ja. Da skal du sitte på nettprat hos oss. Det vi veldig, veldig glad for. Jeg regner med at det blir mange, mange der ute som lurer på ting rundt dette med sjeldne sykdommer. Takk for at dere kom til oss I God Morgen Norge.